Jeg heter Hans Hornedal Sveen, og jeg leder service- og administrasjonsenheten i Bymiljøetaten. Ansvaret for bygget her med ca. 800 ansatte og 11 000 kvadratmeter. Jeg er kontaktpersonen overfor huseier og kantinedriver, også de som leverer kaffemaskinen og kaffeproduktene her på bygget. Blant de 800 da, som jobber her og sogner til bygget som ansatte, så er det ganske mange forskjellige behov. Vi har folk som jobber mer rent kontormessig, og så er det folk som jobber ute i driften. Som en stor innkjøper så har jo Oslo kommune en påvirkningskraft. Det har vi blant annet på bygget her ved at vi har store arealer med solceller. Vi har en av de største bilpoolordningene i Norge. Og vi ser også på mat at vi kan påvirke da, både gårdeier og også kantinedrivere ved å for eksempel kutte ut plast i størst mulig grad. Og vi ser det også nå på det prosjektet hvor vi da jobber med bærekraft og sunnere mat også. Jeg jobber som bærekraftsansvarlig, så jeg jobber med overordnet bærekraftstrategi til hele selskapet og alle eiendommene våre. Jeg jobber på dette huset både med energi, inneklima og andre bærekraftige tiltak. Vi som gårdeier har jo et ansvar. Vi inngår jo kontrakter med ulike kantineleverandører og har mulighet til å stille riktige krav. Og dette med bærekraftig mat er jo kjempeviktig. Og det er utrolig spennende og lærerikt for oss å være med i et sånt prosjekt. Vår rolle i prosjektet er at vi er matansvarige på bygget i Karvesvingen 3. Vi drifter kantinen og møtematservicen. Så vi har vært med som pådrivare, bolleplank og gjennomførere. Så kommer det opp noen forslag i vår prosjektkomité, så diskuterer vi den og så utfører vi det i praksis. Som en del av prosjektet har vi gjennomført visse tiltak og vi har jobbet mye med selve menysyklusen. Vi serverer en større andel plantebasert proteiner enn förut. Vi har tatt bort storfe og lam helt og hållet. Minskat litt på hvitt kjøtt. Selve tallriksmodellen har en prosentuell større andel av grønnsaker på seg når vi serverer den. Møtematsmenyen har vi jobbet med mye og kommet fram med tiltak som gjør at den er per i dag helt vegetarisk. Et annet tiltak er at vi har fått opp informasjon om hva slags kaffe vi drikker. Vi drikker veldig mye kaffe på bygget her. Maskinene våre går nesten 24-7. Og der har vi fått opp plakater som forteller at det er fair trade og det er økologisk. Så når vi drikker all denne kaffen så kan vi faktisk ha en ekstra god samvittighet når vi står og koser oss med en kopp kaffe. For å jobbe litt mer med matsvinn så har vi opprettet en trust shop der dagens overproduksjon kan selges som en ta med hemprodukt til alle ansatte i huset. Den har fungert veldig bra og det er stort sett utsolgt hver dag. Vi har også praten om maten som er spennende gjester som kommer og snakker om bærekraft og sunn mat. Så emnet vi har vært igjennom er dyrevelferd i Norge, ekologi, matsvinn, ting vi gjør her som man kanskje også kan ta med seg hem som privatperson och som man skapar lite bredare ringverkningar. I projektet så har vi tittat på att utnyttja den existerande takterrassen och hög egendom och orejst har etablerat en spislig takhage där bland annat vi har planterat lite rips, stickelsbär, rabarber, mångfald av örter som vi över tid hoppas kan bruka i vår matlagning och servera gästerna.